Dagfinn Grønnose har ofte vandret i Femundsmarka. Han godt kjent i alle kroker av dette veldige området, hos samene på Valdalsfjellet og på de fleste avsidesliggende boplasser. Og i dette særpregede miljøet har han truffet mange, som for eksempel både gjeter rein og skjær i tre. Hans Orken er en kunstner i villmarka. Han skaper typer i tre, så levende at hun føler en har møtt dem. Her skapes kunst som burde ha blitt i bygda, og ville ha vært av stor verdi for kommende slekter. I dag er sorkenfigurene spredt over hele landet, og langt ut over grensene. Ja, Femundsmarka har mye å by på av naturopplevelser. En finner en og rester etter de gamle som levde her. Enkle ting som forteller litt om levemåten. Kanskje er dette storgjedda ved Roasten, som de gamle fortalte om. Kanskje var det her Jo Larsa satt og røkte fangsten sin. Tradisjonen er ikke glemt. I dag fyrer nye vandrere opp på den gamle røkeplassen. Det var fra disse traktene Grønnose hentet stoffet til sin første bok, Vandring i villmark. Den er et forfriskende møte med mennesker og natur, og fikk kritikerne til å bruke sterke ord i sine anmeldelser. En sentral person i boka var Olava Femundshytten. Har du tatt denne fisken selv også? Nei, jeg har ikke. Det er mannen som har tatt den fisken. Men ellers har vel du tatt mye fisk i de ti, vel? Å ja, jeg har noe det også. Både når jeg var i mine yngre dager. Og jeg var med en far en gang og fisket, far min og fisket. Og da otra vi på en sjø. Og så satt jeg med otersnøra jeg da, og han satt og rodde. Og så slo det på en fisk, og så skulle jeg ta inn snøra og ta fisken. Og så resten av vattnet for meg. Så sa han far det, han at du har for sturte, fete finger, sa han. Men hva sa du for noe når det ikke gikk bra med fisket? Ja, jeg sa han ikke så mye da heller. Men litt tok du vei med? Nei, jeg vet ikke, det er ikke stupet. Ja, kom med det nå. Får jeg høre hva du sa for noe? Ja. Ja, vi må ha det, skjønner du. Ja, vi skal tulle meg. Beskan tulle med, sa Olava. Og det har hun ofte hatt god grunn til å si. For liv i villmarka stiller store krav. Hun er et menneske som på sin måte har prøvd mer enn de fleste. Ro og besluttsomhet preger henne. En ro fjellene har gitt. En besluttsomhet livsvilkåren har festnet i sinnet hennes. På en av landets utposter har hun fylt sin plass i det store samfunnsmaskineriet.